Å velge Norge å bo i er faktisk et land jeg kunne tenke meg, fordi det er her jeg tilbringer halvparten av mitt liv, liksom, og det er her jeg kan være meg selv, faktisk, i ytringsfrihetsland. At jeg kan på en måte gjøre akkurat det jeg vil av å lage kunst, uten å sensurere meg selv. Her er en pictro-installasjon, og den skal fremstille et avslagsbrev som jeg fikk der for lenge siden fra UDI, etter jeg har vært her i mange år. Og så det har jeg gjort at jeg bare kopiert liksom, på en måte brevet, og så har klart liksom, å se ordene for meg i brevet og har formet ordene i form av pictro.